Takk for introduksjonen og takk for invitasjonen til oss for å, at vi får holde denne presentasjonen. Og så vil jeg også rekt, mens jeg har muligheten, si en spesielt takk til Ståle og Enova for denne gode samarbeidet vi har hatt til nå. Det jeg skal fortelle om i dag, det er litt veldig kort. Hvem Rockwool? Eller hvem vi? Og hva det vi skal gjøre i Moss? Det fabrikken i Moss dere så på forrige bilde. Hvorfor vi skal gjøre dette? Og hva oppnår vi med å gjøre dette, og utfordringen vi har rundt dette. Så veldig kort om Rockwool. Altså, vi jo en verdensledende produsent av steinull, verdens største. Vi har fabrikker, 28 steinullfabrikker rundt omkring i verden. Hovedsetet vårt i Europa, med hovedkontor i Danmark. Men vi har jo da også i Nord-Amerika og Asia. Og i tillegg så har vi en rekke andre fabrikker som supplerer andre løsninger. Vi omsetter for ca. 2,4 milliarder euro altså i verden. Og i Norge så hadde vi overkant av 800 millioner i omsetning i 2017. Jeg har også lyst til å legge til at vi på Carbon Disclosure Project, så har vi en A-, hvor A den høyeste ratingen. Det går fra A til D, så det vi også veldig stolte av med det vi skal gjøre nå. Vi vil flytte oss enda mer da. Og en annen ting jeg har også lyst til å legge til at vi har plassert 23% av, eller eierne har plassert 23% av aksjene i Rockwool i en stiftelse som går til samfunnsforskning i Norden, men da spesielt fokus på Danmark. Så vi har mange sider ved virksomheten vår. Men hvis vi ser på hva Rockwool er, i Norge så er vi jo mest kjent for isolasjon til energisparing og i forhold til brannsikring. Og også til lyd, men som da går til forskjellige typer bygg. Men vi har også innenfor andre, mange andre områder, så som dere ser her, så har vi flere selskaper i Rockwool-gruppen. I Norge så har vi Rockfon, som selger akustikk, altså himlinger til akustikkløsninger, som dere finner opp i taket. I tillegg så har vi flere andre selskaper. Som også, men poenget vårt at vi da smelter stein, jeg skal komme litt inn på det, hvor vi lager fibre, som brukes da til alle disse forskjellige løsningene. Vi er også inne i leverer også steinull substratløsninger til garterier for eksempel. Men i Moss, så det det vi skal snakke om i dag, så har vi jo hatt steinullproduksjon siden 1948, så vi har jo vært der en stund. Og vi har en produksjonslinje som produserer 55 000 tonn med isolasjon per år. Vi skal opp, vi jobber oss opp mot 64 000 tonn, så det full steam. Og vi bruker da stein som råvare, som vi er inne på her. Og dette en vulkansk prosess i prinsippet, hvor vi da bruker koks som energibærer, som ble nevnt. Hvor vi da putter vulkansk stein sammen med kalkstein i en stor smelteovn og smelter dette og lager da fiber. Og asseten vår jo denne fiberen som jeg er inne på til alle disse forskjellige produktene i alle disse forskjellige selskapene som var på den første sliden. Så hva det vi skal gjøre i Moss? Og det har jo blitt sagt allerede. Vi skal lage en elektrosmelte. Og dette jo da et ledd i å implementere en helt ny bærekraftig produksjonsteknologi. Og dette går også inn i vårt arbeid med å avkarbonisere fabrikkene våre. Og vi starter da i Moss med dette prosjektet. Og det står her at vi skal lage en oppskalert smelteovn, og det betyr at vi har noen få smelteovner i dag basert på elektrisitet, men de veldig, veldig små, og de har ikke den kapasiteten som vi trenger for det vi skal gjøre fremover. Og det her hele innovasjonen og den nye teknologien vi skal nå utvikle i samarbeid med Enova, det der dette, mye av dette ligger. Og det vi snakker om da denne biten her. Hvis dere ser her, så har dere hele produksjonsprosessen vår. Og det dette prosjektet går på jo da smelteovnen vår, som har veldig høy temperatur, hvor vi da skal gå inn og gjøre endringer. Og så, som jeg sa, så vi da valgt ut, Moss da plukket ut blant disse 28 fabrikkene rundt omkring, for å da kjøre dette prosjektet. Så dette jo veldig, veldig gøy for oss som i Norge, at vi har fått dette hit da. Og det da de ansatte i Moss og et eget Rockwool Engineering Team som skal jobbe sammen for å utvikle det der, så vi kjører, kompetansen vår da in-house.
Og vi skal være ferdige med dette prosjektet i 2021. Vi skal bygge om i 2020, men være ferdige i full produksjon. Altså vi kommer i produksjon i 2020, men tester da fram mot 2021. Og være da, da er prosjektet skal anses som klart og ferdig. Det vi har her jo da i veldig tett og godt samarbeid med NOVA. Vi jo da under programmet for fullskala innovativ energi- og klimateknologi. Og vi har en prosjektinvestering på dette prosjektet på 340 millioner kroner. Og som det også ble nevnt i går, så har vi da fått med NOVA, som vi veldig, veldig fornøyde med, hvor de da går inn med over 100 millioner kroner. Og det selvfølgelig ikke uten risiko dette prosjektet her, teknologisk og økonomisk. Så den støtten til NOVA har vært helt avgjørende for oss for at prosjektet skulle bli gjennomført. Uten NOVA så hadde ikke dette skjedd. Og i hvert fall ikke i nær fremtid, kan man underskrive på. Men det jeg også da vil si at vinduet for støtte, som det var inne på, Ståle pekte, brukte pingvin-analogien, det veldig, veldig viktig. Vi ser jo det vinduet her nå, og vi har også erfart det fra tidligere, for vi leverer jo produkter til energisparing. Og det var et vindu der for støtte for en del støtteøyne for år siden, men det jo borte nå. Så det helt reelt. Så de som går med å tenke på tilsvarende prosjekter, de må jo begynne, hvis ikke har begynt prosessen, så det veldig viktig å begynne den ganske kjapt, vil jeg tro, hvis man skal klare å komme i mål, for dette tar tid å komme hit og ta de beslutningene som vi nå har tatt. Så hvorfor gjør vi dette? Det jo fordi at vi står overfor kjempestore utfordringer. Dette går jo på våre egne beregninger, altså dette ut fra våre egne beregninger, men hvis vi ser på oss energiforbruk i bygninger globalt, så vil det øke, og da eksisterer det bygningsmasse, så har vi regnet på det, med 30% økning innen 2050, hvis ikke man gjør noe med disse byggene. Og der kommer jo våre produkter inn, som en veldig viktig del av den løsningen. Vi har også sett på 100 av de største byene, og der representerer jo karbonutslippet fra byggene, over 50% fra disse byggene. Og det et potensial på opp til 90% energireduksjoner, 50-90% energireduksjoner på eksisterende bygg rundt forbi i mange steder. Og hvis vi ser på industrien, så det også store tall knyttet til det, med tanke på CO2-utslipp, energirelaterte CO2-utslipp. Så dette jo en trend, megatrend, som veldig viktig å ta tak i, og vi har jo produkter som kan løse dette her. Men samtidig så ser vi også at markedet i stor endring når det gjelder i forhold til våre produkter. Og det som viktig her jo, jeg har lyst til å bruke en parallell til den sesjonen som ved siden her i dag, som heter Norske byggeklasser i lavutslippssamfunnet, hvor de setter fokus på at byggene må være energieffektive. Det har vi jo snakket om lenge, og det forblir kjempeviktig, men det jo den eksisterende bygningsmassen vi må ta tak i, som det største potensialet. Og ref den forrige sliden jeg viste. Men samtidig så snakker vi også om at byggingen nå må skje uten utslipp, og det blir jo større og større fokus nå i Norge på byggeplassene som kommer, at du kan ikke bygge uten å se på hvordan du bygger og hvordan, hvor mye utslipp du har på selve byggeplassen. Det går jo også etter hvert inn på leverandører som leverer til byggeplassen. Materialer bør være bærekraftige, altså de må jo produseres på en bærekraftig måte, og dette påvirker jo oss i høy grad. Og i tillegg så det at materialene må jo da spille på lag med energi- og transportsystemet. Og hvis vi ser på for eksempel Veikart 2050, som da de store eiendomsaktørene i Norge, som legger føringene for hvordan de vil bygge sine bygg, og hvilke miljøkrav de setter til disse byggene, så har de satt seg noen tøffe krav, hvor de sier altså at det skal være null utslipp av klimagasser i 2050, 40% reduksjon av klimagass på utslipp i 2030. Så du kan si at de har sett jo mer og mer føringer for hvordan og hvilke produkter som skal brukes. Og dette påvirker jo alle entreprenørene, alle byggherrene i markedet, og vi får også kommer også sertifiseringsordninger inn, ulike sertifiseringsordninger i ulike markeder, som summen av alt dette her gjør at vi som produsent ser at vi er nødt til, og hvis vi skal fremdeles stå på pallen, som vi har gjort lenge, så må vi også tenke hvordan vi produserer. Og i 2016, altså vi forpliktet oss til Parisavtalen i 2015, i 2016 så la vi en sustainability-strategi, hvor vi satte oss noen mål.
Og jeg vil be dere spesielt merke til det som heter Reclaim Waste og Reduced Landfill Waste og CO2 Emissions. Det som poenget her at vi Reclaim Waste, så satte vi oss et mål på 15 fabrikker innen 2022 og 30 fabrikker i 2030 som skal ta inn avfall fra byggeplasser rundt forbi i de ulike markedene vi er. Vi har også satt oss et mål på 40% reduksjon av eget avfall innen 2022 og 85% i 2030. Og CO2-utslipp fra 10% ned i 2022 og 2030 20%. Dette jo da for hele konsernet. Og det som poenget mitt at den beslutningen på denne smelteovnen, den jo tatt etter denne strategien og ble lagt, så vi flyttet oss ganske langt framover i forhold til hva vi besluttet allerede da. Det viser at ting skjer ganske raskt, og endringstakten går fort. Men det som også viktig å huske på at produktene våre i seg selv, de bidrar jo allerede til et akarbonisert samfunn. Hvis vi ser på hva industriproduktene våre bidrar med, så snakker vi altså 4000 ganger i CO2-reduksjoner i forhold til det vi i sin levetid, brukt i sin levetid, i forhold til det vi bruker for å produsere de samme produktene. Det samme på byggeisolasjon. Men samtidig så har vi jo et direkte utslipp, kommer jo ikke unna det. Og vi har et direkte utslipp på 1,7 millioner tonn totalt på hele konsernet, og i Norge så ligger vi rett over 39 000 tonn. Så med en elektrosmelte i Moss, da, så vil vi oppnå en reduksjon på 80% CO2-utslipp, og vi ser for oss mellom 90 og 95% redusert avfall til deponi. Så nesten ikke noe avfall. I tillegg så vil vi øke resirkuleringsandelen vår i ovnen. Altså vi kan ta gammel steinull, brukt steinull fra byggeplasser, og ta det inn i smelteovnen vår og lage ny steinull, altså ny rockull. Dette helt nytt, og her ligger det mye av den utviklingen som vi nå går i gang med. Og det det jeg skal si litt mer om her. Det at vi bruker jo, altså hvis vi ser på hva jorda produserer av stein, så produserer jo den mye, mye mer stein per år enn det vi klarer å ta ut. Altså vi snakker ikke om stein som en fornybar, men jorda produserer jo vulkanstein hele tiden, og det det vi bruker. Men samtidig så vi opptatt av at vi skal gjøre dette på en fornuftig måte, og vi har jo da allerede 50% resirkulert innhold i produktene våre. Men det viktig også å fortsette dette med å gjenvinne eget avfall og andres avfall fra andre næringer inn i vår produksjon, for det kan vi gjøre. Så det denne prosessen har bidratt til, det at vi går inn med en helt ny teknologi som kan øke dette potensialet, og vi tilbyr da en løsning til markedet som gjør det mulig å resirkulere gammel steinull i mye, mye større grad i dag, kombinert med en fornybar produksjon. Så i 2021 så vil vi da kunne tilby markedet 11 000 tonn, altså at vi kan ta imot 11 000 tonn gammel steinullisolasjon som i dag deponeres, og ta det inn og produsere til ny isolasjon. Men så det jo en del andre positive gevinster knyttet til prosjektet, og det jo at vi sparer mye energi, det jo mye mer energieffektivt å bruke en elektrosmelte på denne måten. Og vi får da lavere energibruk per produsert enhet. Dette kjempeviktig ut i markedet, ut til våre kunder, hvor mye energi vi bruker for de produktene de kjøper. Det blir vi målt på hele tiden. I tillegg så går vi for destox-anlegg som skal redusere utslippene med 70%. Men en annen ting som også veldig spennende at denne ovnen den åpner for at vi kan se på mindre steinfraksjoner og litt annen type steinfraksjoner, som også igjen betyr at vi har mindre, kan kanskje se på stein med mindre grad av organisk innhold, som igjen kan gi mindre CO2-utslipp. Så vi kan kanskje komme enda lenger enn de 80%. Og i tillegg så har vi jo koblet oss på fjernvarmenettet, så dette vil jo styrke det samarbeidet vi har opprettet med Statkraft allerede, som vi inngikk i 2016. Så alt dette, vi jobber fra flere kanter nå for å få hele produksjonen vår mye mer bærekraftig. Men som jeg var inne på, så har jo vi et spredningspotensiale. Vi har 20 ovner basert på samme type teknologi rundt omkring. Så det vi gjør i Moss nå jo kjempeviktig.
For det, når vi ser fremover i tid, så jo tanken at man skal kunne ta i bruk og lære av dette her, og ta det i bruk og rulle det ut videre. Så hvilke utfordringer og teknologiske utfordringer er det knyttet til prosjektet? Altså det som har vært veldig, veldig viktig jo at vi har hatt en, man var inne på tempo. Altså det har vært mye diskusjoner frem og tilbake, men det å få det forankret i toppen i konsernet har vært helt avgjørende for fremdrift. Og det er en prosess som tar tid, så man må starte den prosessen tidlig hvis man tenker disse baner, og man må også starte tidlig i forhold til det vinduet jeg snakket om i forhold til Enova. Og når det nå strammes inn fra andre, alle kanter, vi har hørt også dette i forhold til kvoteregimet, så gir det seg selv at etter hvert så blir det jo mer og mer en forventning. Så start prosessen tidlig og få det forankret. Beregninger som begrunner prosjektet, dette mange, det mye kunnskap og mange forskjellige ting som må bli til underveis. Det mye læring underveis blant flere. Vi har jo masse gode folk, men det nye, altså det skal inn, sustainability skal inn i mye større grad flere deler av virksomheten. Og vi har vurdert flere forskjellige energibærere, men vi går frem og tilbake, men vi landet på elektrisitet. Når vi ser på den teknologiske risikoen, så er det jo da dette med stabil smeltetemperatur, det er helt avgjørende for oss. Hvis vi ikke får det, så kan vi ha store tap i produksjonen, så blir det veldig dyrt. Og her ligger jo mye, når vi lager en helt ny oppskalert ovn, som skal produsere på fullt med en gang, så er det utrolig viktig at vi treffer blink ganske fort. Og vi må ha samme kapasiteten. Vi leverer til markedet, både i Sverige og Norge. Og vi må også få til dette med load, altså høy. Vi skal kunne putte inn nok stein, samtidig som vi tar inn denne høye andelen med resirkulert materiale, og det er altså helt nytt. De tidligere ovnene vi hadde, de klarer ikke det. Det er det enten eller. Men så er det energipris, selvfølgelig. Hvor går den? Og det er veldig viktig for oss nå. Nå kommer vi med en løsning på mot den sirkulære økonomien. Da er det veldig viktig for oss at markedet responderer selvfølgelig, men også at det kommer, vi ser for oss type, kanskje burde hatt et slags Enova-regime, eller kanskje det kunne ligget i Enova, så få kickstartet denne, det mye prat, men vi må få kickstartet prosessen i markedet, så ikke alt går på deponi. Derfor, et grep at det billig å deponere. Men så har jeg også lyst til å legge til dette med opprinnelsesgarantier. Vi har jo satset jo nå tungt på hele elektrisk, og vi synes jo ikke opprinnelsesgarantier en god greie. Det er et konkurranseparameter vi har i Norge, og hvis noen der ute som produserer da på en helt annen type energimix kan kjøpe seg opprinnelsesgarantier for å oppnå samme miljøimpact, så mener vi at det er ikke en god vei å gå. Så er det jo selvfølgelig en forventet markedspris da, til produktet. Vi har jo regnet på dette her, og vi mener jo at markedet er villig til å betale for den miljøgevinsten vi oppnår nå i produktene våre. Men tiden vil selvfølgelig vise. Da sier jeg tusen takk.